Velkommen skal du være tilbake igjen til dette seminaret som jeg har for deg, og det et seminar som jeg har kalt for full gjenopprettelse. Og egentlig så har jeg samlet veldig mye av det som jeg allerede har på bibelundervisningen.com og på nettbibelskolen.com, og jeg har prøvd å komprimere det egentlig en del. Og det er også noen ting som jeg, som noe nytt som jeg også har kommet med, og så det er nye ting som jeg også deler med deg. Så få med deg hele dette seminaret som jeg har for deg. Og jeg snakker egentlig om full gjenopprettelse for ånd, sjel og legeme. Og i Johannes så står det at jeg ber om at du må ha det godt, liksom din sjel har det godt. Og jeg tror at det er faktisk det Guds vilje for oss at vi skal ha det godt på alle områder i livet vårt. Enten om du er single, om du er gift, eller om du er ikke gift, om du er single, så ønsker Gud det beste for deg. Og han ønsker at du skal ha det godt. Og av og til så har vi kanskje ikke alle svarene på hvorfor ting ikke skjer. Kanskje du ønsker å bli gift og du ikke er gift, eller du er gift og du ønsker at du ikke var gift. Og det kan være mange årsaker til at vi kanskje opplever det som vi opplever gjennom livet vårt. Og omstendigheter, de vil alltid komme. Men omstendigheter, de trenger ikke å diktere livet ditt. De trenger ikke å diktere hvordan livet ditt skal bli, egentlig. For onde ting kan møte oss. Mennesker kan si onde ting imot oss. Omstendigheter kan være vanskelige av og til. Og kanskje for noen så har de opplevd ganske mye vanskelige ting, egentlig. Men allikevel så har vi et håp, og vi har et løfte. Og det er at vi skal ha en glede. Og du tenker at, ja, jeg har hørt det. Jeg har gått på menigheten, og jeg har hørt disse tingene så mange ganger før, at ja, kristendommen handler om gladkristendom på en måte. Vi skal være glade. Vi er jo kristne, og vi skal være glade. Men det er ikke det jeg opplever. Det er ikke det min erfaring. Jeg føler at jeg er en skitten synder, eller jeg føler at jeg er skitten på en eller annen måte. Jeg har masse skyldfølelse, jeg har masse synd i livet mitt, og så videre. Så jeg føler meg ikke ren, jeg føler meg ikke hellig, jeg føler ikke at jeg har noe glede i kristenlivet mitt. Jeg prøver å få det til, men jeg får det ikke til. Det er mange mennesker som har det, som har den følelsen. Vi sier på en side at ja, det er gode nyheter, dette her er gode nyheter, det er glade nyheter, du må være glad. Og så føler vi ikke det på innsiden. Og det er flere årsaker til det, at vi ikke opplever det. Og en av de tingene som jeg har vært innom i denne serien, og som jeg tror er en nøkkel, som jeg ønsker å gi deg noen nøkler, så at du kan fremdeles oppleve det. Så tross for omstendigheter og vanskeligheter i livet ditt, så kan du oppleve det allikevel. Og jeg tror at en av hovedtingene er at du aksepterer deg selv, og du ser hvem Gud er. De to tingene er så viktige. At du har et rett bilde av hvem Gud er. At Gud virkelig er god, at han er for deg til tross for hva du har vært igjennom. Og til tross for hva du opplever akkurat nå, om du er syk, om du er deprimert, uansett hva det er, så er fremdeles Gud god. Og det føles kanskje ikke alltid slik, og jeg er far til selv. Jeg var syk i 10 år. Jeg var single i 46 år, før jeg gifta meg. Og jeg kan kanskje identifisere meg mye med mange av dere, egentlig. Jeg gikk gjennom en tid med depresjon. Jeg hadde tanker om at jeg ikke ønsket å leve på grunn av en sykdom som jeg hadde. Så jeg har vært igjennom en del av de tingene. Og så det jeg sier er sånn, det er ikke bare tomme ord, det er ikke bare noe jeg sier. Ja, det er sånn, jeg er kristen, så liksom, jeg må bare si det. Det er en sånn frase som jeg må si. Nei, det er ikke det. For meg så er det ikke det. Det som jeg sier i dette seminaret, og jeg ønsker å gjenta noe som jeg sa til å begynne med i dette seminaret, og det er at dette her sånn er ikke bare, teori på en måte. Bare noe som det står i Bibelen, så vi lærer det på en måte. Det er ikke bare en slags teologi eller teori på en måte, men det er praksis. Det er noe som jeg har vært igjennom selv. Og det er ting som har hjulpet meg, det som jeg deler med deg i dette seminaret, er ting som har hjulpet meg, og som har satt meg i frihet, som har gjort at jeg har opplevd den friheten som Gud har kalt oss til. Og som har gjenopprettet meg på så mange områder. Og jeg tror at for å erfare den fulle gjenopprettelsen, så det vil kanskje ta... På sett og vis har Gud gjenopprettet oss allerede. Det er noe som er ferdig.
Men vi trenger å se det og erfare det, og vi trenger å tro det, og vi trenger å ta det imot. Og det å mer og mer se det, det tror jeg kanskje vil ta kanskje til vi kommer til himmelen egentlig. Og se den fulle opp gjenopprettelsen som Gud har gjort i livet vårt. Det er ikke sikkert vi ser det helt her nede. Men det vil ikke si at Gud ikke har gjort det. Og det vil ikke si at du ikke kan erfare det. Jeg tror virkelig du kan erfare det. Jeg tror virkelig du kan erfare legedom, for eksempel. Jeg er et eksempel på det. Jeg har full tro på det. At du kan oppleve legedom for ditt legeme. For din rent fysisk og psykisk også. At du kan oppleve frihet. Men vi lever fortsatt i en verden, og det er veldig viktig å forstå også, at vi lever fremdeles i en verden som vil påvirke oss. Omstendigheter, negative omstendigheter, vil komme. Og noen ganger så reagerer vi på forskjellige måter. Og noen ganger så oppdager vi ikke de fryktene, eller det som vi er redd for, på en måte. Vi har ikke oppdaget på en måte alle de tingene som kanskje vi har programmert oss. Du vet at når jeg ble gift, så kjente jeg på en måte på en sinne noen ganger, som jeg ikke hadde opplevd på mange, mange, mange ti år egentlig. Og jeg skjønte det ikke helt selv. Hvorfor opplever jeg dette her? Og jeg fant ut faktisk at det hadde noe med min programmering og frykt å gjøre. At jeg hadde fremdeles en programmering der av frykt. Og jeg kunne alltid spore tilbake igjen. Min sinne kunne jeg alltid... Kan jeg alltid egentlig ofte spore tilbake igjen til en eller annen form for frykt. For eksempel frykt for avvisning, frykt for at jeg ikke skal få det til, frykt for at ting ikke skal skje, bekymring og så videre. Så ja, jeg har sett det i mitt eget liv at det tar tid. Selv om Gud har gjenopprettet oss på alle områder egentlig, ånd, sjel og legeme, så er det også noe vi tidligere trenger å tilegne oss det. Og det er det også noe av dette seminaret går ut på, det er å tilegne deg det som Jesus allerede har gjort. Og det seminaret vil hjelpe deg. Det jeg sier, det vil hjelpe deg. Jeg vil gi deg nøkler som kan hjelpe deg til å sette deg i frihet. Så dette var innledningen. Vi kommer med en liten vignett her sånn, og så fortsetter vi med undervisningen i dag. Dårlige nyhetene, det er ikke de triste nyhetene og så videre, men det er de gode nyhetene jeg ønsker å fortelle om. Og en del har fremstilt denne boka som dårlige nyheter. Men jeg bygger det opp igjen. Vi kan ha opp dine tanker slik at du ser sannheten og gi deg noen sannheter som gjør at du kan bli fri. Overskriften for undervisningen som jeg skal ha for deg i dag, det er: hva er synd? Så jeg har et spørsmål: hva er synd? Og jeg har også et utsagn, eller en proklamasjon på en måte, og det er at, og den har aldri vært deg. Synd har ikke vært deg, den er ikke deg. Og jeg har vært inne om dette her i denne undervisningen allerede, og prøvd å forklare deg at, og jeg har også vært inne om Romerne 7 for eksempel, der Paulus selv sier dette her, det er ikke jeg som gjør det, men synden som bor i meg. Så han identifiserer seg ikke og sier at han er synd, eller at det var noe som at det var en del av hans identitet på en måte. Så vi har sett på det. Og vi har sett at jeg har egentlig vært innom det allerede, at synd ikke er deg. Det er ikke din sanne identitet. Ja, du var en synder før. Du hadde en syndenatur, du kan godt kalle det det. Du hadde en syndenatur, du var i syndens rike på en måte, du var i mørkets rike. Men så har du kommet inn i et nytt rike. Der syndelegeme er blitt korsfestet. Så derfor er ikke synd lenger deg. Jeg leste om det sist gang, så få med deg forrige del av denne undervisningen. Der leste vi fra Romerbrevet 6, der det står at syndelegeme, det er korsfestet. Syndelegeme, det har ikke lenger noe makt over deg. Så synd har ikke vært deg, og det har egentlig aldri vært deg egentlig heller. Selv om vi ble kalt syndere før, og vi levde i synd på mange måter, og så var det egentlig en makt som formet oss i dens bilde, egentlig. Synd har ikke vært din sanne
identitet eller sanne identitet egentlig. Den var kanskje en del av din natur, for det kalles syndenatur, men den har aldri vært en del av din identitet. Den har egentlig aldri vært deg. Men det gode nyheten når du kommer inn i det nye testamentet, det at du også får en ny natur, som ikke er en syndenatur lenger. Så få med deg for tidligere deler av denne undervisningen, så forklarer jeg dette her bedre. Hvis du sitter med noen spørsmål her nå, og bare kommer inn på denne undervisningen akkurat nå, så få med deg resten av det jeg har sagt tidligere. Jeg skal prøve å forklare deg nå hva synd er. Og synd kan egentlig sammenlignes med en parasitt. I motsetning til kreft, for eksempel, som er dine egne celler som angriper hverandre, angriper seg selv på en måte, eller angriper hverandre. Og det er på en måte en del av din kropp. De cellene er på en måte en del av din kropp. Mens en parasitt er noe som kommer utenifra og ønsker å ta bolig i deg. Den kan i stor grad påvirke deg og gjøre deg syk, men den er ikke en del av deg. En parasitt er ikke en del av deg. Så en parasitt kan påvirke deg, og den kan gjøre deg, så absolutt kan den gjøre deg syk, og du har kanskje vært borte det, du har kanskje tatt antibiotika og så videre, for å bli kvitt det. Men det er ikke en del av deg. Det er noe som kom utenifra, som kom inn og prøvde å ta bolig i deg på sett og vis, for å bruke det uttrykket. Jeg vet ikke om du har hørt uttrykk som det, at hvordan kan Gud elske en stor synder som meg? Hva om ikke Gud så på deg som en stor synder i det hele tatt egentlig, men som en elsket sønn eller datter som er fanget i synd? Og jeg har vært innom dette før også. Og selvfølgelig, Bibelen snakker om dette her, at før så var vi vredens barn, og så videre. Og til og med Jesus sier til fariserne at dere har djevelen til far, og så videre. Så mennesker kan velge å ha en annen far. Men din sanne far er ikke hverken synd eller djevelen. Djevelen har ikke skapt en eneste ting. Han er ikke en far til noe som helst, eller han er ikke skaperen. Han er ikke den sanne faderen, egentlig. Han ønsker å være det, og han prøver å være det. Men han er ikke den sanne far. Din sanne far. Det står, Paulus snakker om dette her, at vi er i samme slekt, alle sammen. Han snakket til ikke-kristne, til hedninger i Aten. Og sa han dette her, at der han lever, rører oss og til, og så videre. Og han snakker at vi alle er i slekt. Vi kommer av det samme opphav. Vi er fra det samme opphav. Så Gud ser ikke på deg som en stor synder. Og selv de ikke-kristne, så ser ikke Gud på dem som store syndere. Ja, de har kanskje en synd av natur, men Gud ser ikke på dem som syndere, egentlig. Han ser dem for hvem de er, egentlig, hva slags identitet de har. Og deres sanne identitet er at de er faktisk sønner og døtre av Gud. De har ikke oppdaget det, og de har ikke rett til å kalle seg Guds barn, fordi de ikke tror på ham. Men utgangspunktet, så er de det. Vet ikke om du forstår meg. I utgangspunktet så tilhører de egentlig Gud. Synd og djevelen bare stjelte dem. Og det var noe som var utenifra som kom og stjelte oss og prøvde å forme dem i sitt bilde. Forme mennesket i sitt bilde. Men det er aldri synd, har aldri vært vårt sanne bilde. Det sanne bildet er det som Gud har skapt oss til å være. Du har skapt unik, og du er ikke skapt for synd. Du er ikke skapt til å leve i synd. Det er derfor synd har konsekvenser for oss. Til og med fysisk har de konsekvenser for oss. Hvis du går ut og drikker deg full, så vil det ha konsekvenser for deg. Eller ta narkotika, eller gjør andre ting, stjæler, eller et eller annet sånt, så vil det ha konsekvenser for deg. Og det er ikke skapt for deg, de tingene, egentlig. Det er derfor Jesus kom, for å sette deg fri ifra syndens makt. Så at du ikke skulle være slave. Du var slave under synd. Du hadde en herre som het synd.
Men Jesus kom for at du skulle ikke være under synden, bli være syndens slave lenger. Men at du skal ha en ny Herre, at du skal ha Jesus som Herre igjen. At du skal finne tilbake igjen til din fars hus. Og jeg vet ikke om du vet også denne lignelsen som Jesus forteller om denne gutten som dro hjemmefra og ville ikke ha noe med sin far å gjøre. Han dro ut i verden og sløste bort hele arven sin. Og han sa egentlig til faren sin, du er død. Men faren så hele tiden, men legg merke til det, faren kalte sønnen sin sønn hele veien. Han slutta ikke å bli sønn, selv om han gikk ut og gjorde synd. Og var en synder på en måte. Gud så på han som sin sønn fremdeles. Og når han kom tilbake igjen, så ga han en stor klem, og han holdt fest for ham. Og han kalte han fremdeles sønn. Han var fremdeles sønn. Fordi han kom tilbake igjen, så kunne han kalle seg sønn igjen. Også. Så din sanne identitet har aldri vært synd. Du hadde kanskje synd av natur, men din sanne identitet har aldri vært synd. Og noen tenker på hva det som står i 1. Timoteus 1,15. For der står snakker Paulus om at han er blant de største syndere. Og selv etter han ble kristen, mange tenker at han kaller seg jo det, selv etter han ble kristen, så kaller han seg den største synderen. Hvordan kan det kalle seg det? For det første, så du vet at hvis du har gjort mye synd i livet ditt, så var du kanskje en stor synder. Men det han snakker om er egentlig ikke hva han er akkurat nå. Det er ikke en tilstand han snakker om akkurat nå, og det skal jeg prøve å vise deg her nå. 1. Timoteus 1,15 så står det at dette er troverdige ord og vært full mottakelse av at Kristus Jesus kom inn i verden for å frelse syndere, og blant dem er jeg den største. Og det er en del som har tatt dette skriftstedet og tatt dette ene den siste delen av setningen her etterkommet her og sagt at og blant dem er jeg den største. Jeg er den største synderen. Så derfor så hvis Paulus kalte seg synder, så må jo vi være store syndere også. Og vi identifiserer oss og tenker at vår identitet er synd. Og mange har tatt dette skriftstedet og laget en teologi rundt det, at fordi Paulus sa at han var en stor synder, så er vi også bare noen usle skapninger, og vi er noen skitne synder. Og hvis Paulus var en stor synder, så må da vi være det enda mer. Vi må være enda mer syndfulle enn den hellige apostelen Paulus. Hvis Paulus kalte seg det, så var vi da, liksom. Han som skrev det meste av det nye testamentet kaller seg den største synderen av alle. Hvordan kunne han si det? Og det er alltid viktig. Når du leser Bibelen, så er det alltid viktig. Leser denne boka, så er det alltid viktig å se den i sin sammenheng. Du trenger å se hele Bibelen i sin sammenheng. Og det er mange som tenker at ja, vi følger hele Bibelen. Noen som har diskutert om det, og det er at vi må følge hele Bibelen. Så, ok, så skal du følge Moseloven også. Skal du følge alt det som står i Moseloven, for eksempel? Der står at du ikke skal spise reker, du skal ikke spise gris. Har du spist gris i dag? Koteletter eller noe sånt nå i dag, for eksempel? Eller har du jobbet på en sabbat, for eksempel? Eller en lørdag? Hvis du har jobbet på en lørdag, så ja, ok, da må vi ta på noen steiner og steiner der, for det var egentlig loven. Så du vet at ja, vi kan ikke følge hver eneste bokstav som står her sånn på en måte. Så skjønner du hva jeg mener? Ja, vi må lese det i sin sammenheng. Vi må forstå det i sin sammenheng. Og jeg tror på denne boka, så absolutt. Og dette er en oppskrift, dette er en manual på mange måter. Men denne boka handler først og fremst om en person. Og det handler om å bli kjent med en person. Det er ikke en lovbok som vi må prøve å følge. Det handler om å bli kjent med en person som denne personen, denne boka, handler om. Det er det hele handler om. Og vi må se Bibelen i sin sammenheng. Og jeg ønsker å følge etter Jesus. Jeg ønsker å følge det som han gjorde, og gjøre det som han gjorde.
Selvfølgelig så ønsker vi det. Men det handler ikke om at ja, vi skal følge hver eneste bokstav, vi må følge loven, vi må følge dette her. Men det handler om å bli kjent med personen som denne boka handler om. Og følge etter ham. Og la han være vårt forbilde, og følge etter ham. Det er det det handler om. Men tilbake, det var litt, litt sånn lite sidespor, men tilbake til det jeg sa, at det er viktig å se i sin sammenheng. For hvis du ser at det skriftet der sånn, som jeg nettopp leste for deg i 1. Timoteus, så hvis du går noen vers tilbake, så vil du se at Paulus snakker om alt det han hadde gjort før han møtte Jesus på veien til Damaskus. Han hadde til og med forfulgt, og han hadde vært med på å drepe kristne. Han hadde egentlig begått mord, egentlig. Han var med på å drepe kristne. Jeg vet ikke om han var kanskje til og med vært med på steine, jeg vet ikke. Det står ikke sånn helt, helt konkret, men han hadde i hvert fall vært med på, han var en voldsmann. I 1. Timoteus 1,13 så står det at jeg som tidligere var en spotter, forfulgt, forfølger og en voldsmann. Så han var disse tingene før. Og Paulus snakker om de syndene han har gjort, eller de gale tingene han har gjort. Ikke om sin identitet eller sin nåværende natur. Selv om vi som er sønner og døtre av Gud kan gjøre synd, selv om vi har fått en ny skapning, og vi kan kalle oss Guds sønn og Guds datter, så kan vi fremdeles gjøre synd. Vår identitet, vår identitet er alltid at vi er Guds sønn, vi er hans datter, uansett. Det forandrer seg ikke. Selv om du faller, så forandrer ikke din, når det har blitt, du forandrer hverken din natur seg, eller din identitet, når du faller. Når du faller inn i synd. Du er fremdeles en sønn, du er fremdeles en datter av Gud. Det forandrer seg ikke. Og la meg bare forklare her også at det er et verb inni her. Verbet er. Og dette verbet kan faktisk, hvis du går på gresk og hvis du oversetter det, så kan det faktisk stå i fortid. Det er oversettere som har sagt, satt blant dem er jeg den største. Men du kan faktisk si, blant dem var jeg den største. At jeg har gjort veldig mye synd i mitt liv. Jeg var forfylt til kristne, jeg var med på å stene dem, jeg var en voldsmann, jeg var voldelig mot dem. Og det er veldig mange skriftsteder som nå sier at vi er hellige, at vi nå er rettferdige, at vi har fått en ny natur, at vi har blitt nye skapninger, som sagt. Og det er vår tilstand og vår posisjon overfor Gud nå. Du er ikke en synder lenger. Synd er ikke en del av din natur lenger. Og synd har heller aldri vært deg. Den har kanskje vært en del av din natur, men den har aldri vært deg. I Apostlenes gjerninger for eksempel står det at 13:39 og ved ham blir alle som tror rettferdiggjort fra alt det som dere ikke kunne bli rettferdiggjort fra ved Moselov. Så det står her sånn at vi blir ved ham, ved Jesus Kristus, ved å tro på ham, så er vi rettferdige, så har vi blitt rettferdige fra alt det som det vi ikke kunne bli rettferdiggjort ved Moseloven. Vi er blitt rettferdiggjort. Det er noe som jeg er nå, det er vår tilstand akkurat nå. Så synder er en tilstand du kan være i og var i før du kjente Jesus. Og alle mennesker før Jesus, før korset, før Jesus døde på korset, så var det en tilstand, så var synd en tilstand de var i. Men ikke en identitet. Det var en tilstand, men ikke identitet. Og det er veldig viktig at du ser dette her. For hvis du tror at du er synd, at synd er din identitet, er din sanne identitet, vil du forakte deg selv. Selv natur, hvis du tror at det er din natur er det, så vil du forakte deg selv, du vil fordømme deg selv, og kanskje til og med avsky deg selv, og du vil ha en følelse av at Gud vil gjøre det samme, eller gjør det samme. For han avskyr synd, ikke sant? Men man tenker at Gud omtrent ikke kan være sammen med syndere. For han avskyr synd, så han kan ikke være sammen med syndere. Hvis du tenker det, så studer Jesus litt, for han var faktisk ganske mye sammen med syndere. Han ble beskyldt for å være synderes venn, egentlig.
ikke synderes fiende. Jeg vet at det er veldig mye teologiske diskusjoner rundt dette her. Som dette med arvesynd og så videre. Arvesynd handler blant annet om at vår natur siden Adam har vært en synder. Som en synd kan forklares som en parasitt som ikke er en del av din kropp, men som en del av dine egne celler på en måte. Det er noe som er utenfra, som kommer inn utenfra og vil prøve å kontrollere deg. Hvis du leser litt blant annet i Romerbrevet, så vil du se at Paulus snakker om synd som den, og flere ganger så nevner han det. Synden. Han bruker en syndbestemt form. Eller. Han personifiserer ikke synd som oss, og som en del av vår identitet. Paulus sier konkret at det her i Romerne 7, så er det ikke lenger jeg som gjør det, men synden som bor i meg. Så synd var ikke Paulus heller, men noe som bodde i ham før han møtte Jesus, og da han levde under loven. Og jeg tror at synd, en synder, at synd bor i en synder. Den bor der, den er der, det er en parasitt som ønsker å ta kontroll. Og det var på en måte loven prøvde å bli kvitt denne her. Men jo mer når man prøvde å bli kvitt synden, så jo mer ble den levende egentlig. Og det kan være at du reagerer litt på at synd er en tilstand og ikke identitet. For du går kanskje mot det du har blitt lært, eller kanskje til og med gjennom generasjoner. At du bare blitt lært at, at du er en synder. Og det er noen kirkesamfunn som bekjenner det hver søndag, at vær med arme synder nådig og så videre. Og man tenker på det på seg selv som en identitet av synder, at vi fremdeles er det. Men la meg vise litt fra jeg har Vines Dictionary her sånn, og det å oversette, det er greit å se på oversettelse av og til. Og ordet på gresk heter hamartalos, og det betyr en som bommer på målet. Og det er et adjektivt. Og så står det videre at det er den mest brukte beskrivelse av den fallende tilstand, på engelsk condition. It's the most usual term to describe the fallen condition of man. Legg merke til det står at det beskriver den fallende tilstanden til mennesket. Så her bruker faktisk den oversettelsen, eller kan man se på gresk, så betyr det faktisk at det er en tilstand. Ikke en identitet, men en tilstand. Så det er en terminologi til å beskrive menneskets fallende tilstand som gjelder alle mennesker. Og det gjelder alle mennesker før korset. Det var en tilstand som alle mennesker var i etter Adam og før korset. Og det er en tilstand, jeg tror fremdeles det, at det er en tilstand som de som ikke tror fremdeles også er i. Det er forskjellige retninger i dag. Noen sier at Gud gjorde alt på korset. Alt er ferdig på korset, så alle er på en måte frelst og så videre. Jeg tror ikke det. Jeg tror det Bibelen er ganske klar på at det står at Jesus han forlikte verden med seg selv. Det står det. Men så står det videre at jeg formaner dere, gå ut og fortell om det. Fortell at ja, Gud har forlikt seg med verden. Gjennom Jesus Kristus så har han tilgitt menneskenes deres synder. Det stemmer det, at han har gjort det. Men så formaner han oss, gå ut og fortell om det. Fortell verden om det, så at verden kan forsone seg med meg igjen. Gud lengter og at mennesker skal forsone seg med ham. Så ordet er mest brukt for synd er et adjektivt, ikke et verb. Det blir også brukt som verb, men faktisk ikke ofte. Når verbet synd blir brukt, er det ofte forbundet med negative konsekvenser for oss og andre. Og mange ganger store konsekvenser også. Og synd er noe som hverken Bibelen eller jeg fornekter. Ja, synd er galt. Og den kan ha store konsekvenser på ditt liv og på andres liv. Så jeg tar ikke lett på synd, på noen måte.
Men hvis ditt fokus på synd, eller tror at din identitet og natur synd, lever du ikke i frihet. Du vil fremdeles være bundet til frykt, og din motivasjon for å prøve å seire over synd, eller synden i deg, vil være frykt, ikke kjærlighet. Og frykt vil ikke hjelpe deg til å seire over synd, men kjærlighet vil. Jeg tror jeg skal ta en del til av dette her, som dette emnet sånn. Og jeg skal snakke litt mer neste gang, så jeg skal snakke litt mer om at vi har ikke lenger et syndeproblem. Og jeg skal snakke litt mer om det neste del av denne undervisningen. Og den kommer kanskje ikke til å bli så lang, kanskje ikke den vil bli på fullt på 30 minutter. Vi får se. Men jeg ønsker å dele det opp så at ikke denne undervisningsserien blir for lang, eller disse delene av denne undervisningen blir for lang. Så kom tilbake og få med deg også neste del av denne undervisningen, der jeg skal snakke om at vi ikke har et syndeproblem, og jeg skal snakke enda mer om det at synd er vår fiende. Den er vår fiende, den er din fiende. Så kom tilbake igjen og få med deg også neste del av denne undervisningen. Gud velsigne deg.